Vi skal ha det første musikalske innslaget. Hans Blix og Christian Kaurin. Vær så god. Folkens, det er en sang som jeg har laget om noe som enkelt og greit som, ikke enkelt og greit, men det er et tema som er veldig vanskelig å tenkes på, og heter seg egentlig som Ikke mobb meg. Har det ingen betydning for noen?
Tusen takk, Hans og Christian. Ord til ettertankene.